Dette til alle dere I hjemkommunen til Henrik Wergeland, Jon Fredriksen og Norges mest meriterte amerikanske fotballklubb. Til alle som kan være stolte over at Norges første toglinje gikk til dere. Til alle dere som bor der hvor Norge fikk sin grundlov. Gratulerer! Utbyggingen av DAB Digital Radio har nå kommet til Eidsvoll. Med P4, P5 og et 20-tals andre kanaler. Sjekk radio.no for detaljer om når Digital Radio kommer der du bor.